Ja, her går vi sømløst fra den ene til den andre. Det det nye grepet uten å greie seg uten da, programleder. Mitt navn altså da Tom Remlov. Jeg kunne vel si det sånn at jeg da stemmen fra virkeligheten til forskjell fra akademia, men jeg mener ikke med det med et enkelt grep å undergrave hva som blitt presentert, snarere tvert imot. Jeg må si at jeg synes det var usedvanlig stimulerende presentasjon, og strengt tatt hadde det beste for meg vært om de avsluttende spørsmålene nå også sto på skjermen bak meg, mens jeg ga til beste om mitt. Så kan dere vel også tenkes at med min fremskredende alder så tenker dere jeg stemmen fra fortiden. Og på et vis jeg jo det. Jeg snakker i hvert fall da med den kunnskapen som et langt liv i både scenekunst og norsk kulturliv ellers har påført meg. Men summa summarum så synes jeg bør stå her som stemmen fra fremtiden. Jeg står her med den klare overbevisning at den kulturinstitusjonen som jeg nå så heldig å få lov å lede, den tilhører fremtiden i enda sterkere grad enn den fra fortiden og forankret i fortiden. Men den springer ut av en fortid som det viktig at vi bevarer bevisstheten om i dette landet. Den legemliggjør virkelig den typen kulturpolitikk som da Hyland kaller paternalistisk, som jeg for øvrig synes et uheldig begrep, men som altså en kulturpolitikk vedtatt av en sentral offentlighet hvor kulturgoder skulle distribueres. Slik har det vært oppfattet, og slik har det til dels også vært formulert. Og det til og med slik at Riksteatret er en av de få, og kanskje den eneste, la oss si den eneste, kulturinstitusjonen i landet som etablert ved lov. Så det skal ikke være noe tvil om at fellesskapet her gjennom den institusjonen uttrykker et ønske om hvorledes nasjonen skal fores med kultur. Men det altså ikke da det som skjer. For mitt utkommende så må jeg nok si at det å få denne jobben og dette oppdraget tildelt var den største dagen i mitt liv, og det har vist seg å stemme. Det har vært min mest stimulerende periode som utøver i norsk kulturliv å få lov å drive Riksteatret. Det et fantastisk sted å være, og det en fantastisk institusjon, og det vi holder på med et fantastisk oppdrag. Så dagen etter at jeg hadde fått den jobben, så ble jeg invitert til 9-timen. Og det i seg selv jo kanskje et uttrykk for hva slags institusjon dette oppfattes å være. Jeg ikke helt sikker på hvor den latteren kom fra. Den beveget seg liksom gjennom salen og endret litt karakter. Når man da utfordres på sånne arenaer, så det jo spørsmål om å formulere seg noenlunde med mening om hva det man har pådratt seg ansvaret for. Og da tror jeg vi sier det sånn, jeg hørte meg selv si at Norge et helt land. Og det har jeg hvilt på siden som formulering. Fordi det akkurat det vi og det det vi ønsker å være, og det det vi ønsker at hver enkelt av oss, at vi ønsker å bidra til opplevelsen av, og betydningen av, og verdien av at vi et helt land. Altså et land hvor alle som hører hjemme her føler seg hjemme, og settes i stand til å uttrykke seg og samspille og medvirke i den helheten som da det kan kalles det norske samfunnet. Språklig, kulturelt, økonomisk og på alle mulige måter. Og det det Riksteatret det aller enkleste bildet bidrar til. På baksiden av og i alle sammenhenger hvor vi tror at vi skal påtreffe et publikum sånn rent visuelt, så ble det før min tid så ble det laget en lite bilde på Riksteatret. Og det rett og slett Norges karte, eller profilen av Norge, tegnet inn med alle navnene på alle spillestedene. Og det danderer seg riktig fint. Det noen komplikasjoner vi jukser litt på innlandet, for at de former seg ikke så fint til liksom omrisset av Norge. Men til sammen så tegnes et bilde av dette hele landet. Og det det hele landet vi da skal besøke med våre forestillinger. Og så spørsmålet, det store spørsmålet, det besøk vi avlegger, besøk fra den store verden utenfor, besøk fra hovedstaden, eller om dere vil da også besøk fra eliten. Det det som foregår, hvor vi altså da avleverer gavene som vi helt sikre på at alle burde være takknemlige for å få, og vi kan dra derfra med den aller beste samvittighet over å ha gjort vårt, og de som da ikke vet å benytte seg av vår gavemiddelighet på riktig vis, de taperne, og de kan vi ikke da gjøre noe med. For mitt utkommende så har jeg navigert etter følgende aksiom.
I hvilken som helst kunstart jeg har operert. Og nå må dere holde dere fast, for dette skal formuleres veldig presist, og så skal dere få et sekund til ettertanke etterpå. Publikum har ikke nødvendigvis rett i det de liker, men de har alltid rett i det de ikke liker. Ok? Var det innlysende? Det innlysende ved det at vår oppgave som utøvere å produsere noe som publikum faktisk kan dele. Hvis de melder seg ut av relasjonen, så vårt kunstverk ikke fullkomment eller fullbyrdet. Det har altså da ingen mening. Eller i hvert fall svekket mening, og strengt tatt for å gjøre det enkelt, så har det ingen mening. Vår oppgave altså å nå frem til publikum. Vår oppgave ikke bare å plassere en gave, snu oss og gå tilfreds derfra. Vår oppgave å sørge for at det har oppstått en deling, at det har oppstått en relasjon. Som også Ibsen i dette utmerket sitatet fra Hylland beskriver, at det handler om å skape noe hos den enkelte publikummer, og sørge for at den enkelte publikummer bringes til livet, så å si, får anledning til å leve gjennom møte med vårt kunstverk, gjennom da vårt besøk. Så det altså ikke spørsmål om distribusjon av goder, det et spørsmål om å oppsøke og dele, og sørge for at det blir delt. Og det neste som delingens egentlige motiv, at det vi kommer med blir ikke bare delt på det enkelte stedet, det blir delt over hele landet. Og de som sitter i salen på Finnsnes vet at det de med på, det blir også opplevet et helt annet sted. Det altså ikke en lokal begivenhet i betydningen strengt lokal. Det en nasjonal begivenhet som de delaktige i, som de inviteres med på, og som de med på å forme og gjøre mulig. Det altså et fellesskap som oppstår, og det fellesskapet som motivet. Og derfor har vi på Riksteatret formulert følgende, som jo virkelig lyder som om det et partiprogram og har oppstått i en helt annen sammenheng. Vår oppgave å forene landet, eller for å si det mer presist, vår oppgave å fortelle historier som forener landet. Det har sikkert for mange av dere et sus av virkelig av fortid, men hvis vi ikke mener det, så har det vi gjør ingen mening. Hvis det ikke slik at det kan oppleves som like betydningsfullt på alle stedene vi og derigjennom altså forene, gjøre at, at personer som bor hvor som helst i landet opplever at verket har like stor viktighet for dem, like stor relevans for dem, da det ikke noe poeng i å drive med det ufattelig kostbare som Riksteatret Så det imperativet. Det oppgaven vi både gir oss selv, og det kravet vi må stille til oss selv, og det forventningen som publikummet med rette skal ha. At de blir fortalt historier som like viktige for dem som for andre. Da får dette mening. Og derigjennom blir det også et demokratiseringsprosjekt i ordets reelle forstand. Hylland stilte, det slo meg mens jeg stod og hørte på ham ute i kulissen, han stilte spørsmålet om, selvfølgelig om subsidiepolitikk og hvem som skal styre den og i hvilken grad den har mening og så videre. Og da kom jeg på noe som jeg husker fra min tid som student av teaterlivet, hvor altså i bystaten Aten, hvor demokratiet jo ble født, der var det så viselig innrettet at samtlige fremmøte under de store tragedie- eller teaterfestivalene, de fikk kompensasjon for tapt arbeidsfortjeneste for oppmøte i amfiteatret. Jeg mener det noe å strekke seg etter som subsidiepolitikk. Men først og fremst så uttrykker det en overbevisning om teatret både som arena og om scenekunsten som, skal vi si, delingsaktør. Og som en forutsetning nettopp for et demokrati som jo bystaten Aten skapte. Og dette også da Riksteatret et uttrykk for. Riksteatret en underskuddsbedrift av virkelig klasse. Vi går med 120 millioner i underskudd hvert år. Dette heter offentlig finansiering, eller tilskudd. Og det selvfølgelig kan man spørre seg, hvor
stor rolle burde markedet spille her? Hvor mye burde markedet faktisk kunne møte det samme behovet som nasjonen har, såvel som da den enkelte borger? Jeg tror det et akademisk spørsmål. Vi vet alle at det ikke tilfelle. I det øyeblikk markedet trer inn og blir eneste regulerende faktor, så skjer det noe med produksjonen, og det skjer noe både med innholdet og med utformingen, og i det vi i samlet sett kan kalle kvalitet. Det altså nødvendig for å skape den typen felleskultur som da Riksteater representerer og som Riksteateret byr på, så det selvfølgelig nødvendig at fellesskapet som treffer en overordnet beslutning, en demokratisk begrunnet beslutning, om å bidra til at det blir mulig for alle å nå det. For alle å kjøpe seg til en plass i den salen hvor opplevelsen skal skje. Det altså det som heter offentlig tilskudd. Jeg klar over at jeg nå slår inn åpne dører, og dere lurer litt på hvorfor jeg helt bryr meg om å si dette. Men dette må sies, fordi det til syvende og sist et uttrykk for den politikken som forener alle dere som sitter her, og som vi i neste omgang nødt til å holde veldig, veldig tydelig fast ved. Riksteateret som en av mange institusjoner i den seneste perioden blitt utsatt for et stort press rent økonomisk. Det har nok jeg sett på, og vi har greid å se på i vår organisasjon, som en riktig utfordring. Det selvfølgelig vår oppgave, inntil den offentlige støtten blir absurd lav, så det vår oppgave å løse utfordringen innenfor de rammer vi kan skaffe oss. Og da når jeg sier skaffe oss, så betyr det både den offentlige finansiering, og det betyr selvfølgelig billettkjøpet, altså publikums vilje til å betale, betalingsvilje om dere vil. For å samle dette i ett, også da altså kravet på offentlig støtte, så formulerte vi på et tidspunkt, i min tid som sjef, formulerte vi følgende veldig enkle visjon. Det beste for de fleste. Og det nesten sånn at den litt pervers. Fordi jeg ville tro en del av dere tenkte, ja selvfølgelig det kan man si om joggesko, og det kan man si om Mercedes-Benz bil. Altså det et begrep som man skulle tro man hadde betalt et eller annet kommunikasjonsbyrå ufattelige summer for å komme på. Men jeg skal love dere, det var helt gratis og var fort påkommet. Og som med mange ting som skal vi si, inspirerte, så får de først mening når du får tenkt på det etterpå og får etterrasjonalisert det tilstrekkelig. Og her skal dere få etterrasjonaliseringen. For det jo bokstavrime som egentlig det attraktive her. Men altså, det beste for de fleste. Det betyr, skal det ha mening, det vi kommer med, vårt krav på offentlige midler, så vel som vårt krav på oppmerksomhet, så må det være det beste. Det må ha den høyeste kvaliteten vi kan oppnå. Og kvalitet, som dere vet, det betyr egenart. Det betyr altså den tingen som seg selv mest lik. Med andre ord, den som oppfyller sine rammevilkårs og sine premissers forutsetninger og muligheter. Det det beste, og så det for de fleste. Og for de fleste betyr noe annet enn for mange andre institusjoner. Vi en kveld på hvert sted med det vi kommer med. Vi kan ikke bygge et publikum over tid, ha en langsomt brennende lunte over liksom 3 uker, og så har publikum til slutt skjønt den siste uka, og så det fulle hus. Det må skje når vi der, for neste dag vi borte. Det betyr at vi må sikre oss at det vi gjør oppleves som tilstrekkelig relevant for tilstrekkelig mange i det samfunnet vi besøker. Det gjør selvfølgelig noe med programmeringen. Men så utfordringen, og det aller, aller morsomste at det betyr ikke nødvendigvis det som plutselig da kalles kommersielt. Det betyr noe som respekterer et større publikum, som forestiller seg en større bredde i sitt publikum som samtalepartneren. Og hvis dere synes jeg sa det på en komplisert måte for å forkle at vi i kommersielt æren, så stemmer ikke det. Dette det vi faktisk mener. Og det en fantastisk morsom utfordring å ha. Og det oppleves jo selvfølgelig som et demokratiseringsprosjekt i den forstand at det altså skaper en likeverdighet mellom svært forskjellige artete mennesker og publikumsgrupper, som demokratiets absolute forutsetning. Og altså fantastisk når det da skjer, når vi da oppnår det. Og dette i korthet hva Riksteatrets rolle og hvorledes det å arbeide der. Så det de av dere som skal på scenekunstdelen av dette seminaret, dere vil få en større utbrodering fra vår informasjonssjef.
Mette Blom, om hvordan vi arbeider. Men den enkle måten å oppsummere vår arbeidsform på en forankring I alle ledd. Med andre ord, I organisasjonen, så vel som hos vår partner, som kulturhusene. Det må oppleves av de som driver kulturhusene, som like viktig og forståelig og meningsfullt det som de skal vise på våre vegne, som det gjøres av oss som kommer med det. Skal historier angå mange, så må de fortelles fra hjertet. De må altså være viktigst for deg til syvende og sist av alt du ellers kunne beskjeftige deg med. Bare da har du lov å pådra deg alle andres medvirkning, og til syvende og sist strengt at også bare da har du lov å pådra deg offentlige midler, og for den saks skyld oppmerksomheten I en forsamling som dette. Mitt bilde, avsluttende bilde av Riksteatret, som jeg lever det, å stå I døra. Sist jeg gjorde det var I Kirkenes, hvor vi var med en av våre forestillinger, og se en sånn strøm av mennesker som ankommer, hvor du trenger ikke noe vitenskapelig forskningsmateriale for å se hvor forskjellig artet deres bakgrunn enten det alder, kjønn, eller sosial plassering, eller hva som helst, som rett og slett møter opp til den ene samlende kvelden som Riksteaterforestillingen den høsten, for den saks skyld. Da lever landet, og gjennom det så blir vi til et helt land. Takk for oppmerksomheten.